da var det ut igjen da. Da blir det siste tivleiken I år. Nå skal jeg på en ny plass oppe på Myking. Det har jeg aldri vært før, så det blir grådig spennende. Så da skal Thomas vise meg en leik han har finnet der. Så det blir gøy. Ja, da var vi fremme da. Vi har gått en times tid inn I skogen. Så nå har vi fått satt opp telt da. Nå har vi laget oss litt mat. Vi griller litt. Ja, nå var det faen meg fint. Ja, da får vi ta oss en tur inn I mansion. Jeg må drive og legge gulvet her, så nå må ikke du forstyrre. Neida, bare litt av barsink. Gunnarsen, han ligger der. Da blir det nok bra. Så her blir det fint inn I, vet du. Det ikke for mørkt her. Nei. Jeg sitter her og fotograferer I morgen tidlig. Nå sover jeg her også. Kan våkne opp til tiden som spiller. På myra. Ja, men da det bare å ta med skier, altså mat, opp til bålplassen. Ja. Hvor kan man drikke på samme plass da? Da blir det noe skutt hvis noen ser det. Nei. Ja, det blir vel. Det blir vel hengt etter øra da. Så går det jo an å spole også, sånn der kjappfilm, det hadde du ikke sist. Eller så ikke det så dumt da. Så hvis vi bare deler kopp, så kan vi jo være her I 14 dager, kaller vi karantene. Ja, faen! Kan vi gjøre det da? Ja, vi får vel finne noe mer ved til bålet da. Yes. Her ligger det masse, og den der. Det her, ja. Det en fordel med denne vinen. Den var for meg helt løs. Se hva tøren her. Se på det her. Kjempe. Kommer til å råpne litt. Og den her. Den starter den her, da. Hvis jeg tar den, nei faen, den sitter fast. Nå må jeg la øksa mi inn. Kanskje du tar med den der da? Der. Ja. Ja, men det fint når vi bare kan samle det som har knekta når det har blåst. Ja, vi kunne jo bare knekta den her liksom. Men det jo helt genialt. Den jo gjerne tørr den også, men se på det fine treet her da. Film oppover her. Ja, dette må vi spare. Fy søren. Det jo helt rått. Det jo ikke noe busk I det her. Det
den er jo dette ned og råttene ned i myr, da. Se på det her. Lukt på det. Å, fy faen. Lukter jo kjære. Åh, deilig. Men da tar du den, og så tar jeg den, så bare går vi opp. Ja. Får vi se. Jeg får løst den, da. Der, ja. Det er jo helt rått. Ja, da blir det i hvert fall boll i dag, da. Er det leik da? det er jo så gøy! Å fy faen, så fint! Nei, nå er det nok! Spør å slå seg her!